Hvem han fyren utenfor? Politiet gjør ingenting, så jeg fikk en jeg kjenner til å ordne vakthold. Det som er det viktige her, det er din tillit hos russerne. Vi stoler på deg. Du må hjelpe meg. Du må få meg til Sverige. Politi! Eivind Birkeland, du er pågrepet! Ilja! Stans den som skyter! My friends are dead. 3 friends are dead. You were a worker? Yeah. Maxim Ivanov. I'm searching for a Maxim Ivanov. No one with that name have ever worked for us, okay? Landet er avhengig av avstemningen for å få ut russerne. Så du vil at folk skal stemme for det som vi har jobbet imot i alle år? Vi har ikke noe annet valg. Tell the chancellor that in exchange for this, we want full protection. Etter nattens valgthriller er det nå klart at Norge går mot nok et tiår med olje- og gassproduksjon. Det ble et overveldende ja-flertall under gårsdagens folkeavstemning, og selv om dette var et ventet resultat, var det nok overraskende for mange at det ble en så klar seier for ja-siden. Jesper Berg har ikke vært tilgjengelig for kommentar i natt, men det er ingen tvil om at dette er en seier med bismak for statsministeren. Han har med dette brent alle broer til politikken hans eget parti står for, og han har lagt hele sin politiske prestisje i at russerne forlater Norge. Og folkeavstemningen, den gir statsministeren et krystallklart mandat til å kaste russerne ut. Jesper Berg hevder at han har støtte fra EU. Det kom mye folk i går, da. Det gjorde det. De siste tallene i løpet av natten, så ser vi nå at ja-flertallet, det har steget Har du en over 61% som vi ser her. Og ikke overraskende er det den svenske delen av Norge som har størst ja-flertall. Og dit skal vi nå til kollega Sverre Torkelsen, som er med oss fra oljebyen Stavanger. Og Sverre, jeg regner med at der er det god stemning. Og oljeselskapene var i hvert fall ekstatiske. Irina Sidorova hadde dette å si om saken litt tidligere i dag. Ms. Sidorova, can I have a comment? The referendum does not meet international standards. Our observers say the counting rooms were too big and they found irregularities in the counting procedure. Som dere hører, så stiller den russiske Hvis det der er eneste hun har å si, da vet hun at hun har tapt. Once you are a sea folk and you sailed upon the sea, crossed a roaring ocean with the devil at your heels. All that time has come again now. I'll tell you how this will unfold. I want to see the Western Ocean painted black and gold. Welcome to the seaside. It's been occupied. Bow to the bottom and behold the motherlode of black and cold. Ja. Men vi er vant med at russerne holder militærøvelser utenfor kysten vår. Jo, men ikke at de har marineinfanteri med landgangskapasitet ombord. Så hvordan tolker vi det? Hvis dette er en landgangsøvelse, hvor skal de gå i land hen? Jeg skjønner. Vi må varsle EU. Hvordan står det til i Nordsjøen nå? De har gitt fra seg ansvaret på de minste plattformene, men de har fortsatt kontroll over de største. Hvordan tenker dere i E-tjenesten? Går det an å se for seg at russerne de har behov for å vise at vi er store og sterke, og så trekker de seg ut? Ja, marinøvelsen kan være en avledningsmanøver.
Vi vet at en reineier har funnet flere dyr påkjørt nær den russiske grensen. På norsk side. De er truffet av flere kjøretøy, store og tunge. Sporene indikerer at de er kommet fra russisk side, kjørt inn på norsk territorium, snudd og kjørt tilbake. Det er tunge kjøretøy. Er det tanks? Dette er kjøretøy som er designet for å frakte personell og utstyr i ulendt terreng. Hvorfor gjør de dette da? Hvorfor kjører de inn og ut igjen? Vi har ikke informasjon nok til å kunne indikere hverken det ene eller det andre. Anita, kan vi kontakte Djupvik og høre om han kan bidra her? Ja. Ista, noen har fortalt meg at vi overvåker den grensa her 24 timer i døgnet. Altså, Beklager, Djupvik er permittert. Permittert? Vent litt her, du. Du bare snakker med noen, Våre folk sakner deg. Jeg er snart tilbake, etter at politietterforskningen er over. Vi vil foreslå at du overvåker Fritt Norge for oss. Nei, dessverre, det kan jeg si. Det har jeg ikke lov til. Jeg er bare midlertidig permittert. Varför inte bara sluta? Du får bättre lön hos oss. Pappa! Beklager. Tänk på det. Nå er Arnesen her. Fint. Kom. Flott. Fint du kommer så fort. Hei. Ja, det gjelder jo Djupvik, da. Ja. Djupvik etterforskes i forhold til Birkeland-saken. Ja. Han må tilbake på jobb nå. Tør jeg spørre hvilken interesse militær etterretning har i Djupvik? Det samme som deg og meg. Vi må finne ut hva russerne tenker. Jeg tilbød Birkeland beskyttelse i forhold til å få kontroll over Fritt Norge. Det var Djupvik som førte russerne til Birkeland, og det fikk fatale følger. Har vi mistet han til russerne? Det er for tidlig å si. Men det vi vet, det er det at han har kontakt med russerne selv om han er permittert. Skjønner. Takk, Arnesen. Det er jo en motstandsbevegelse. Sånn som det ligger an nå, så kan ikke Forsvaret gå inn, men de kommer til å komme på banen etter hvert. Da avslutter vi den samtalen. Kan du gi oss 5 minutter? Nei, vi er ferdig der. Hvis jeg bare har en samtale, hva er problemet? Da må jeg si at jeg er ferdig med den samtalen, så... Ok. Jeg synes at vi skal be om lukkede dører i rettssaken mot Christensen. Ja, du vet jo selv hvor vanskelig det er å få lukkede dører for en rettssak. Ja, men jeg har snakket med juristene, og det virker som det er mulig. Christensen vil fremstille det som vi prøver å kneble han, og det vil gi han mye mer medieoppmerksomhet. Poenget er at han er en veldig karismatisk person. Han har allerede vervet flere i fengselet. Nei. Vi går ikke for lukkede dører i denne rettssaken. Vold? Ja. Var det vanskelig å finne fram? Nei, det gikk fint. Jeg trodde du visste at jeg var blitt pensjonert. Ja, det er jo ikke slettet fra vårt register av den grunn. For å anholde 2 russere som kom for å arrestere meg på Akershus. Militæraksjon uten tillatelse, står det. Ja, det bruker PST ressurser på. Dere har blitt kollaboratører.
Du kjenner ikke meg. Jeg hater denne okkupasjonen like mye som du gjør. Hvorfor skal jeg tro det? Du er sjef i PST. Ja, og nettopp derfor. PST er det perfekte stedet å starte motstand. Jeg kan for eksempel begynne med å slette deg fra vårt register. Hva er det du holder på med nå? Jeg har liten tid. Jeg stoler på deg. De av oss som ønsker motstandskrig, de må samle seg nå. Anke, du vet ingenting om krig. Det er bare folk som har vært i krig, som forstår krig. Og vet du hva, da synes jeg at du skal ta kontakt med de. Ja, da jeg kan skaffe folk. Hundrevis, tusenvis av tidligere militære. Folk som bare sitter og venter på å komme ut av hverdagen. Men hva skal de samle seg om? En statsminister som kryper for russerne og EU? Og en PST-sjef som sniker seg rundt i gangene? Well, my problem is that the Russians are still holding our main oil and gas installations. Have you not spoken to them? What? They refuse to speak to me beyond the level of the local ambassador, Irina Sidorova. Okay, let's remain diplomatic, Jesper. Offer them an apology. For what? For not involving them in the decision to hold this referendum. You know, I think it's much stronger if that apology comes from the union. I think you should talk to them. Okay, if you think so. I do. And then you should really stress the EU's military obligation. They need to know that we have your full support. Well, you know, our main focus here is to resolve that with peaceful means. Of course, but in this case, you have to appear very forceful to achieve peace. I agree. Yeah? Yeah. Good. Hello. I got you some coffee. Yes, thank you. So, Maxim Ivanov, were you able to find him? He wasn't easy to track down since he's not registered anywhere. But I found him, finally. Where? In Russia. What do you want with this man? Thank you. I just want to talk to him. About what? I'm not giving him to you. He might be hard to get hold of. He's in prison for robbery and assault. In prison? Yes. Since when? 2 years. You sure? Yes. Did you find his family? Yes, in Murmansk, his parents. Do you have a phone number? No, just an address. But you know, they will never let you into Russia. Well, there are rumors that the Russians have been on Norwegian territory. I mean, not only at sea, but at the northern borders as well. Yeah, I know this from the local media reports, but both parties are denying it. Well, we still need to know where the story came from. You have to track the original source as well. Okay, I will. And I'm also looking into the case about the Russian man I told you about. There's been some recent development in the case. Well, like I said last time we spoke, we will discuss this when you actually have a story. Okay, fine. Then just book me a ticket to Finnmark and tell me when and where, and I'm good to go. Hei, det er Belte. Legg igjen en beskjed til Tone. God dag, kvitteringen. Takk skal du ha. Beklager. Mye trafikk. Ja, nå har vi bare ventet et kvarter, så... Perfect. Are you changing the whole menu? No, I'm just replacing some dishes. If the Russians leave, I can
Maybe serve something else than only Norwegian food. Well, I'll miss you. Will you miss me? Or are you happy to get rid of me? What do you think? I think maybe you won't get rid of me so easy. Oh? I think maybe I stay here for good. Okay, thank you. Talk tomorrow. Ja. Hei. Hei. Ok, hvem er han? Han jobber borte på hovedkvarteret hos russerne. Hva sa barnevernet? Nei, barnevernet vil jo at Petter blir hos mor si en stund til, og det hjelper ikke akkurat at du gir faen i å komme. Han bare henger ut her, han. Hva vil Petter? Hva vil du? Jeg vet ikke. Vil han flytte hjem igjen, eller? Hei, jeg vil gjerne snakke med han som fikser Audi. Ja. Hei, takk for god service. Ja, de bildene dere ser nå, de er altså da fra militærbasen på Sjælland. Der holder nå 2 skvadroner med jagerfly på å avslutte landingsprosessen. Disse flyene her kommer fra Royal Air Force. Skal ikke være med på dette nå? Ja, de kommer 2 skvadroner, så per nå så har vi 4 kampklare skvadroner klart å ta. Jeg synes dette høres veldig bra ut, ja. Du, det er helt overveldende. Altså. De ligger jo også på Sjælland, liksom, og det er det nærmeste de kommer våre grenser uten å provosere russerne for mye. Ja. Unnskyld? Den russiske utenriksministeren er i telefonen. Et øyeblikk bare. Setter du... Mr. Foreign Minister, this is Jesper Berg, the Prime Minister. Mr. Prime Minister, we have never engaged in military conflict with Norway before. And let's keep it that way. I really hope that the EU Commissioner stressed our peaceful intentions here. If you are not able to uphold this proud tradition between our countries, you leave us with no choice, and we will have to act accordingly. Brøt han? Han brøt? Ja. Hallo, det er Wenche. Ja, hei, du sa du ville bli ringt opp med en gang det ble tatt en avgjørelse i Djupvik-saken. Ja?
Saken ble henlagt. De fant ikke noe grunn til å ta ut tiltalen mot Djupvik. Ok. Skal jeg sende over rapporten til deg? Ja takk, det hadde vært fint. Spesialenheten er ferdig med å undersøke saken din, og de har bestemt seg for å henlegge saken. Jeg er glad for å høre. Jeg beklager, Hoa, men du ble ikke sikkerhetsklarert. Og det betyr at ikke du kan jobbe her lenger. I stedet for å melde inn at du hadde funnet Birkeland, så går du til en arrestasjon. Og bare det i seg selv, det er et enormt tillitsbrudd. Vi hadde leit etter han i flere uker. Jeg vil ikke ta noen sjanse. Jeg beklager, Hoa. Du har dessverre ingen tillit til denne avdelingen lenger. Det kan like gjerne ha vært du som førte drapsmannen dit. Ingen russere fulgte etter meg. Hva gjør du? Jeg skal til Finnmark. Militærøvelse der oppe. Ok. Du vet at det er bursdagen til Maja? Ja, jeg vet det. Jeg kommer sikkert tilbake på ettermiddagen. Det går greit, det. Tror du ikke? Jeg vet ikke. Hvis du syns det er greit, så er det sikkert det. Jeg vet ikke. Kan hende at hun syns at det er litt stusslig. Uten både deg og Petter på bursdagen med bare oss to, men... Ja. Det er jo derfor jeg vil diskutere det. Du vil jo ikke det, Thomas. Du vil jo ikke diskutere det her med meg. Du vil bare at jeg skal si at det er greit. Så at du slipper å ta den kjipe avgjørelsen, så at du kan ha ryggen fri. Jeg er så lei av meg selv. Hvis jeg sier nei, så er det jeg som er den kjipe, sure... Bente. Nei, åh. Mamma! Jeg orker ikke mer, Ørsle. Så det kommer jeg på ettermiddagen. Ikke på morgenen. Så hvis jeg blir treg og sånn, så kan du åpne denne. Hva er det? Det er en presang, vel. En overraskelse som du kan åpne, men ikke før bursdagen din. Ok? Ok, jeg gjelder på kassen. Bromse. Vi har noen venner som, eller de kanskje ikke venner, bekjente, vil jeg si. Hanna og Eskil. Fiksa og Peter fra Filippinene. Og så gikk det et sånt rykte om at det var noen andre familier som hadde det. Og disse hadde dratt med seg tuberkulose, og sikkert ikke. Ja, altså, det er Vær så god. Takk. Det gjelder deployeringen av EUs jagerfly i Danmark. Etter hva vi forstår, så er ikke transportflyene som frakter våpen og stridsmateriell ankommet Danmark. Uten denne støtten er kampflyene å betrakte som ikke-operative. Men altså den støtten, det kan komme etter hvert, eller? Kan komme etter hvert. Det ville vært uvanlig. Det som også er uvanlig, er at når vi kontakter skvadronsjefen der nede, så svarer han ikke. Så hva betyr det? Etter vår oppfatning så er deployeringen å oppfatte som en tom demonstrasjon. Vet russerne dette? Dette er ikke avansert etterretning. Jeg skjønner.
og terreng gikk med på det. Men du er sikker på at det var russiske kjøretøy? Ja. Sporene går jo østover. Over grensen. Ja, så de bare snudde her? Ja, de jævlene får vel hjem igjen. Så dette har ikke skjedd før? Jo. Vi finner skrotter inn på russisk side. Hvis reinen har forvillet seg for nært militærområdet. Du kan ferdes fritt over grenser? Ja, hvis vi følger etter rein. Hvor mye skal du ha for å kjøre meg over til Murmansk? Det er vel idiotisk nå. Det overvåkes vel her. Hvem bryr seg om to samer på en skuter? It seems to us that the Russians don't appear very scared about your military presence. I'd say it's very effective. We're about to settle an agreement with them. So when are they leaving our country? Well, this is what I've come to discuss with you. Well, leading Europe into a full-scale war now is a risk nobody wants to take. I'm sure you agree with that. I'm listening. You know, Norway will never be able to fulfill all our demands on gas. So the Russians offered to extend your pipelines further north to the Barents Sea and then provide us with gas at a very reasonable price. So I think I'm going to ask Norway for a little more patience. If you're not gonna hold our agreement, if you're gonna betray us, then you can just tell me right now. We're actually in a very difficult position here. And to begin with, it's Norway who put us in this position. I'm not hearing you. This I'm not hearing. Really. Vet du hva, vi ringer tyskerne, og så får vi satt opp et møte med kansleren så fort som mulig på telefon. You're wasting your time. All the state leaders are involved in that, even the chancellor. They're negotiating the deal right now, I think. Okay. This meeting is over. Thank you. As you wish. Just remember one thing. Europe will never sign anything that can threaten your country. Allons-y. Vi må snakke om TV-intervjuet. Bare start med det positive. Med at EU er kjempeimponert over hvordan vi har håndtert situasjonen. Jeg har noen talepunkter. Har du fått sett på det? Kunne du brukt noen andre sko? Ok. Ja. Det må være mulig å få noen sko som ikke tramper rundt. Det er umulig å tenke her. Beklager. Sånn høres det. Det er som en elefant inni hjernen. Det er jo det er helt vanvittig å gå rundt med... Ja, må gå an å finne noen sko. Skal jeg be utenriks om å ta intervjuet? Det beste hadde vært om du tok det. Du er mye bedre på det enn Anne. Men jeg kan be om det. Hva er det jeg er bedre på? Å snakke med pressen. Stopper aldri, du. Hva er det du vil? Jobben min er å ville det du vil. Ja, men du aner jo ikke hva jeg vil. Jeg leter etter noe å styre etter, en visjon. Det er det som er poenget med å være statsminister. Det er å elske menneskene. Det er ikke å bare gå som en flink maskin som skal pakke det inn og pakke det inn og pakke det inn og pakke det inn. Det er det du er i ferd med å bli nå, en meget farlig, flink maskin som ikke aner hva vi styrer etter.
Det er visjonsløst, og det er livsfarlig i situasjoner som dette her. Det er det siste jeg kan ha tett på meg nå. Og det er akkurat det du er. Du er veldig tett på hele tiden. Det er veldig usunt. Jupik, I find your dismissal from the Norwegian police really upsetting. Would you like to sit down? Do you know why I lost my job? Like your former boss, we appreciate the fact that Birkeland was killed in your custody. Did you kill him? Would you like some coffee? You know I can't disclose how we operate to outsiders. I don't know how to trust you anymore. In order to maintain the collaborative spirit between our people, I have to rely on support of my government. And they demand that I keep control of the resistance movement. Peace is not easy. If I fail, they will replace me. Are we talking about a military conflict? Who will replace you? No one. I will not let it happen. Hans Martin, come and work with us. I'm sorry. I can't. It could be beneficial to all of us, and you'll be working on behalf of your own people. I agree. But I don't think people will see it that way. That's a shame. Statsminister Berg, det er ingenting som tyder på at russerne har trukket seg ut. Vi mottar meldinger på meldinger fra gassfeltene våre som tyder på at de fortsatt er under russisk kontroll. Ja, flere av de store feltene er fortsatt under russisk kontroll. Det er sterkt beklagelig. Nå kommer jeg fra samtaler med EU, og det er helt klart at EU-landene fordømmer dette på det sterkeste. Vi vet at EU sitter samlet nå for å formulere en resolusjon hvor de er helt glassklare på at EU ikke kan akseptere at Norges suverenitet blir krenket. Hva EU gjør er en ting, statsminister, men mange her i landet lurer på hvorfor du som landets øverste politiske leder ikke setter hardt mot hardt i forhold til Russland. Ja, det er jo det jo. Fritt Norge! Fritt Norge! Null 1, Ekko 3-0. Ekko 3-0, 0-1 svar. Ja, da starter vi intransport. Over. Passord det. Null 1, Ekko 3-0 på stedet. Det er mottatt på 0-1. Bare sett deg der, du. Så kommer vi og henter deg etterpå. Jeg beklager, Jesper, men det er ikke mulig å være med på dette lenger.
Og da synes dere at dette er et godt tidspunkt å gjøre det på? Vi skulle gått før. Det er ikke noe grunnlag for å drive miljøpolitikk lenger. Så dere tenker altså å forlate regjeringen uten statsministerens godkjennelse? Vi trenger ikke din godkjennelse. Jesper, du vil uansett ikke ha oss her. Jo. Jeg trenger jo en regjering. Takk for sist. Her er det bare å slå seg ned. Sikkert det er mye folk her I dag. Ja. Mye journalisting. Det har en stor nyhetsverdi dette her, vet du. Ja, sånn hører vi. Da har brannalarmen gått, folkens, så da beveger vi oss stille og rolig ut. Dette her en beskjed til alle som trodde at kampen mot russere var over. Vi Fritt Norge. Vi mektige. Vi blant dere. Vi deres venner, deres familie og deres kollegaer. Vi overalt. Dere som våre motstandere lenger ikke trygge. Ingen steder. Heller ikke deres egne rettssaler. Dette 01 med melding til alle enheter. Det er innkommet en spesifikk bombetrussel mot tinghuset. Jeg gjentar en spesifikk bombetrussel mot tinghuset. Delta 3, kjører stedet. Sierra 2-0, jeg ser du I nærheten. Sierra 2-0 svarer Akersgata. Sierra 2-0, start med evakuering av kvartalet. Klart bak. Kjør. Dette 01 til alle enheter. Bombetrusselen fremsatt I form av en video. Spredt på sosiale medier og via mail I hele landet. Vi Fritt Norge. Vi mektige. Johan! Går det greit? Jeg har våpen. Slipp våpenet! Slipp våpenet! Ut av bilen! Bli med! Trekk igjen nå! Kom her! Ut I bilen!
siktede Stefan Christensen rømte I går under en nøye organisert og planlagt aksjon på Tinghuset. Motstandsgruppen Fritt Norge har påtatt seg ansvaret, og aksjonen på Tinghuset viser at Fritt Norge har større kapasitet og gjennomslagskraft enn vi tidligere har antatt. Stefan Christensen har tidligere vist stor vilje og evne til å gjennomføre aksjoner, og da særlig rettet mot russere. Vi anser han som svært farlig. Hei. Du har fått besøk. Ja vel? Ja, de skjønte deg. Djupvik. Vi kommet helt diskret, så det ingen som vil vite at vi har vært her. Dette Terje Rolfsen, E-sjefen. Kan vi sitte? Ja. Jeg forstår at du har et godt forhold til russiske myndigheter. Vi snakket med ambassadøren nå I dag. Men jeg takket nei til hennes tilbud. Hva var det tilbudet? Samme som I PST. Beskytte russere mot terror. Djupvik, du vet at jeg personlig, jeg stoler fullt og helt på deg. Og det I vår interesse at du tar den jobben. Jeg fullt klar over det vi ber deg om nå. Det noe helt annet enn det vi har bedt deg om tidligere. Hans Martin, kommer du her et øyeblikk? Beklager. Ok. Hvis jeg kan få en garanti skriftlig av dere begge to på at jeg har vært på den riktige siden hele veien. Det du trenger en avtale underskrevet av statsministeren I Norge. Det skal du få. De best. Det grønne og dere. Jeg åpner. Hei, Maja. Vær så god. Du trenger ikke banke på. Kommer du? Hei. Her pynter vi kake, ser jeg. Ja, vi gjør det. Så fin. Du kan bytte den, altså. Men jeg synes hjertet var fint. Det nydelig. Kom pappa. Jeg tar og ringer til. Kan jeg åpne gaven imens? Ja, det klart du kan det. Men happy birthday to you, ei flintskalla Gud. Hva det for noe? Det fra pappa. Jeg ser det. Hvor kan det fra? Han la med minnepenn I gaven hennes. Gratulerer med dagen, Maja. Jeg så utrolig glad I deg, men jeg jo I farten, som alltid. Men har verdens beste bursdag, så kommer jeg veldig snart. Ha det godt, da.